skal det ikke monteres? Johan Olsens pengeskapsfabrikk Oslo. Han Thomas Lauritzen hos dere, vet du. Det var ikke det han ville. Nei, det er ikke det han ville. Han var en sånn som forstår meg. Og da var han med oss på en måte prosjektere det veldig der. Ja. Sier du nå, Jon Gustav Pedersen, banksjef i Kragerø? Nei, jeg synes jo dette morsomt, ja da. Nå det på plass. Så, ja, nei, jeg gleder meg. Ja, det som så imponerende. Ordfører Heggeland, hva sier du nå? Ja, dette en historisk dag for Kragerø. Jeg veldig glad for at Kragerø Sparebank har gjort en kjempejobb med å få det til. For vi har holdt på siden 2009. Og det klart, det viser hvor tungt det Men med de dørene vi ser på vil være, så tror jeg det skal være sikkert i hvert fall. Takk.